Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er utrolig hyggelig å se deg her. I dag så er jeg veldig glad, for i dag skal jeg ta og starte opp en helt ny serie på kanalen, som vil ta og si at det kommer til å bli en god del variasjoner fremme ut på min kanal. Det kommer ikke bare til å bli Fortnite. Jeg kommer til å snakke litt annet på første episoden her nå. For jeg har jo gamet hele livet mitt. Jeg har spilt utrolig mange spill, og i den scenen her skal jeg ta og teste ut en god del spill på kanalen, og se på hva er det egentlig som går bra, og hva som ikke går bra på kanalen, og hva er det egentlig dere ønsker å se. Så hvis enkelte ting går bedre, kommer jeg til å legge ut flere episoder av det, og så kommer jeg til å prøve litt annet forskjellig i ny og med. Så det jeg ønsker deg, det er også at du blir aktiv i kommentarfeltet. Ta gjerne og kommentere på hva du ønsker mer av, hva slags spill er det du ønsker å se. Så det er fullt mulig at jeg tar og prøver dem ut. Jeg kommer selvfølgelig til å spille de spillene som jeg liker best og har spilt veldig mye av. I første episode her nå skal vi ta og spille Star Wars Battlefront 2. Jeg har spilt eneren, men jeg synes toeren var hakket bedre. Så jeg har lyst til å prøve den. Jeg skal også ta og spille en god del spill på PlayStation 4 som jeg har spilt. For eksempel God of War. Jeg kommer også til å inkludere Nintendo Switchen. For eksempel... Jeg kommer også til å inkludere spill fra Nintendo Switch. Jeg spiller også Nintendo Switch en god del. Jeg digger det. Jeg har masse spill til det. For eksempel Zelda Breath of the Wild, Super Mario Odyssey. Lego City Undercover. Men jeg kommer også til å inkludere den her. Så alt jeg ønsker for dere er basically en tilbakemelding på hva dere synes om episoden, og hva dere synes om spillet, om dere vil ha mer eller ikke. Men nå, i alle fall, er det slutt på snakkinga. Nå skal vi spille Star Wars Battlefront 2. Så da er vi in-game her på Star Wars Battlefront 2, og det jeg kan ta oss i her i starten, det er at grafikken her er imponerende, ass. Det er seriøst lenge siden jeg har spilt et spill som har så imponerende grafikk som det spillet her. Det har mye bedre grafikk enn det... Jesus Christ, da nå skjønner dere her, ja, jeg ser dere. Men det er lenge siden. Star Wars Battlefront 1 hadde overhovedet ikke like bra grafikk som det her. Det vil jeg veldig merke ta og si. Der er Darth Vader. Det er litt stille at han er med liksom med, det er litt stille. Jeg synes det er drittøft at han liksom er med. Vi bomma, vi bomma. Kom igjen da. Vi tok en, nei vi fikk assist faktisk, vi fikk assist. Ok, ja ja, det er jo bedre enn ingenting da. Kom igjen da, kom igjen da, du har jo lite hoppa, du har jo kjempe lite hoppa. Åh, kom igjen. Ok, nå må jeg stige nå. Hvis ikke, da er du... Er du... Kom igjen, spring da, kompis! Spring nå da, hæ? Det er ikke tida til å vente, du, hæ? Det har du ikke. Åh, level up. Digg da. Digg. Jeg spilte også denne campen. Ekstremt, ekstremt bra. Den var redan kort, men den var imponerende. Altså, Star Wars er noe helt unikt. Det er liksom... Det går ikke til å sammenligne til noe annet. Det er fantastisk science fiction. Og det å ha skjedd gjennom alle filmene, sikkert 4-5 gang, pluss å liksom spille en campaign som er nesten enda bedre enn filmene, det er... Jeg tror at du blir målløs. Ok, det var ikke smart å gå. Ikke gå inn der. Kompis, ikke gå inn der. Altså, du døde. Altså, du ble barnemat. Ok, jeg tør ikke være der. Jeg tør ikke være der. Funn noen. Jeg kommer til å dø. Jeg sier det. Jeg sier det. Altså, jeg kaller det. Kom igjen nå da, kom igjen nå da, let's force, let's... Kom igjen nå. Kom igjen da. Få den der. Åh, digg. Nei. Ok. Kom igjen da. Nei, altså døbbe jeg. Kødde du med meg? Ok, døbbe jeg. Det var Sergeanten. Æsj, ass. Han gjør det ved 65, altså. Det er jo ikke noe rart. Han gjør det sikkert... Gud, liksom. Så du har også en god del... Hvis du sammen på en god del points, kan du også ta og være Chewbacca. Du kan også være... Jeg blir alle dager av det her, for de har ingen annen spørsmål om det her, jeg. Men jeg har også Chewbacca. Det kan være egentlig veldig fett. Liksom, prøve å styre han. Han har jeg faktisk aldri prøvd for heller. Så du, på en måte, jo mer ting du gjør, og... Drep folk, så får du points da til liksom kun skjøtt dem her. Så du kan være en Jedi, du kan være Yoda, Kylo Ren, Darth Vader, altså gudene mitt liksom. Ok, han her var litt annet. Alright. Og så har du noe... Jaha.
Jeg fikk bare et kill med nå. Seriøst, det var rett i sassen det jeg var til. Og så har du heal der, vet du det? Yes, så har du heal. Digg! Ok, nå ser jeg altså det er kamp her. Oi, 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 shit, ass. Det er ikke noe rart vi døver, vet du. Det er jo kanoner her. Oh, enemy knocking. Ja, ja, ja. Der kom Dark Vader. Det var Torkil igjen. Ok, men så seriøst da. Nå er det... Nå har de hatt det der pointet der alt for lenge. Altså, hvis vi ikke klarer å override den her min weapon-kontroll her nå, så er vi ferdig. Da er vi død. Da ble... Da feiler vi, da ble det fint. Da vinner dem. 5000 mening, that's it. Åh, Darth Vader! Gutta, spring da! Gutta, spring! Darth Vader kjem! Darth Vader kjem! Uff! Jeg gjemmer meg, jeg gjemmer meg. Nei, ikke skjøtt meg. Ikke skjøtt meg. Darth Vader kjem! Jeg spring! Jeg spring! 6½ hours later. Så du måler min! Her da, perfekt spot. Perfekt spot, ass. Han tåler jo sykt mye han der, da. Åh! What? Der kom plutselig folk bak meg, åja. One guard slugg. Altså, jeg blir seriøst. Jeg blir overkjørt her, ass. Tre. Åh, vi klarte det. Jesus, vi klarte jo. Åh, vi har med Yoda. Vi har med Yoda. Halla, kompis. Halla, brysjen. Skia, dere kjører der, da. Åh, den her skjønte leks, ass. Dette er sykt, dette er sykt. Fy flate, han var liten. Han var jo superliten, han Yoda da. Kult, ass. Jeg digger spillet her. Spillet her er så fett. Ha det, kompis. Ha det, da. Ha, gi meg high five, da. High five. Står jeg for veien, eller? Står jeg for veien? Yoda, vent da. Vent på meg, kompis. Vent på meg. Hva er døva der? Deoxys grenade? Ett, altså, gå og legge deg. Ok, det her er sykt. Her er han solo, jo. Halla, kompis. Chewbacca er på ferie også. Nei, det er det ikke. Det går bare, ass. Vi tapt. Vi tapt. Kødde. Ok, men Star Wars fikk en defeat her på starten, så gir vi oss ikke, altså det skjer ikke. Nå er det våres tur til å være Stormtrooper, nå er det vi som skal invade dem andre, med mindre at det vi skal invade dem da. Det er en ting jeg skal gjøre først. Jeg skal bare ta oss og blokke ut lyset her nå. Og så er vi på den igjen, vet du. Nå er vi på den igjen. Ok, da skal vi da defende. Vi er da Stormtroopers, det tror jeg skal gå faktisk. Jeg tror jeg skal gå veldig bra. Jeg tror jeg skal klinke noe klart kjempebra. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Å, ikke dø, ikke dø, ikke dø. Bare åpne døra, åpne døra, åpne døra. Å, åpne døra da! Juhu! Sweet! Å, det var rett god, ass. Fy flate den spotten her, det var dritbra. Det var nice. Ta turen ut da. Eller stikk av. Ha det bra. Stoppe der. Jeg dø, jeg er alene her. Tror du jeg skal klare å stoppe, eller? Det tror ikke jeg skjer i det hele tatt. Sorry for å si det. Men jeg tror vi er ganske angstløse der, altså, folkens. Uff, nå er fight da. Vi kan ta og springe, vi springer, vi springer, vi springer. Vi må ta og finne en spot som er perfekt for å ta den ut. Og den spotten er ikke her, vi fikk avtalt han ut da, men... Vi trenger bedre spot, ass, vi trenger bedre spot. Dette er for dårlig. Mm,
Det er bra. Det er bra. Jeg vet ikke hvor mange kills vi har fått nå på bra, men... Og så dør vi av en improved thermal detonator. Jeg damage om 75 i alle fall. Fikk en god damage på den. Kom igjen da. Dobbelkill. Yes, to stykker. Woohoo! Sweet! Åh, Chewbacca da. Vi tok jo Chewbacca. Og vi tok ut en annen hero, et eller annet, vet ikke hva du en gang hele gang heter. Fjerde. Nei, flytt deg! Jeg lar ikke det stoppe meg. Det er ingenting å stoppe meg nå, ass. I'm unstoppable right now. Nei! Døver vi av enda en improved thermal detonator? Av den samme fyren? Noen ganger, jeg skal ikke si noe heller. Noen ganger. Så ble jeg litt rannet på bånda. Litt rannet. Men det, altså, barnemat, sier jeg bare. Barnemat. Der fikk vi victory. Selvfølgelig, det klarte ikke å ta det første objektivet en gang heller. Glem da. Jeg bare setter dere, folkens. Bare setter dere. Enkelt og greit, ass. Fy flate. Nei, vet du, jeg må virkelig si det. Jeg har det ekstremt morsomt når jeg spiller Star Wars Battlefront 2. Det er ikke en måte på en eller annen kvart jeg har det. Det er et fantastisk spill, og hvis du ikke har spilt det, så kan jeg i alle fall anbefale til deg. Det skal jeg virkelig ta og si. Jeg tror veldig masse av det, men anbefaler det. Helt klart. Så mest av alt, hele moralen i denne scenen her er på en måte, eller hele på en måte konseptet av det her, er å ha litt mer variasjoner i det jeg legger ut, og underholde deg på noen andre måter enn at jeg spiller Fortnite. En eller annen spill, jeg vil på en måte prøve å legge ut andre videoer og se på hva som fungerer. Håper som sagt du liker det. Hvis du gjør det, ta gjerne å legge en like, ta gjerne å abonner på kanalen her. Hvis du liker å se meg, hvis du liker å se på hva jeg driver med og arbeidet mitt. Så i alle fall, nok snakk om det. Det er fra en fantastisk fin av videre, så snakkes vi. Ok, ha det bra.